Som du kan se I de vedlagte dokumentene situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny forferdelig bomba som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann ved kajen. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. Bare to steder igjen nå. Thank you.
Alle fähigen Ärzte sind auch hier draußen. Geh mal nachsehen! Ja. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Thank you.
irgendwo hier drüben, ich weiß es! Den metalldøren. Det her, jeg må ødelegge alt. Der Kain. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Man war kurz davor, auszurasten. Schon was gesehen?
må være de tønnene. Thank you.
Det mer igjen. Jeg må komme inn I bunken. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Vanne skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Jeg er så stolt.